sitte og lese da, jeg tenkte når han skulle begynne å chatte med et kvinnfolk, det var så sykt da. Vet du hva du skal gjøre nå? Du skal inn og finne et kvinnfolk på internett, skal vi se. Chat. Klart kan jeg finne et kvinnfolk på internett. Prøv å finne nice her. Bertine Dahl, hun så jo nice ut da, gå og chatte med henne. Kom an, dere tid til å sitte og lese en bok nå. Det er jo dobbeltseng, klarer jeg å få med den dyreste dobbeltsengen som finnes, eh? Nei, men det er sånn her, det er sånn så du kan ha, du har sånn teppe over sengen, det er sånn så du kan skjule det du holder på med innenfor ditt område. Så det er jo, oi, Morten og Andrea har fått vite at Bertine er singel. Oi! Morten og Andrea har fått vite at Bertine sover lett. Ja vel. Faen i helvete. Jeg får ta og ringe henne, så ber jeg henne komme bort hit en tur. Skal jeg gjøre det da? Kan vi se. Inviter på besøk. Se nå skal vi ringe henne. Hvis det har... Der har Bertine Dahl, oi! Eneste jeg hørte det var your, og så bare, jeg kommer det. Dixel du Bexivex. Hva faen? Hva faen, nå må jeg skifte klær her altså. Jeg skal ha på... Det ja. Hva i helvete har alle blitt gamle kvinnfolk? Faen. Der har fritids da. Ja faen, det var nice da. Så der jo, står jo bare i bokseren da. Faen, nå klarer alle det da. Har hun tenkt å komme seg inn, eller? Hun står jo ute der, ja. Der, ja. Se der, ja. Hva så? Ja, nå, å fy faen. Her kan det skje ting her, altså. Jeg lover det. Jeg lover det. Faen, jeg håper å pisse meg ut også, da må jeg nødt til å stikke opp pisse for noe.